Oi, nå skal Bjarte si noe. Ja, nå skal jeg si noe. Kjære Kristin, det er jeg som er først ut i denne runden her. Hvis det ikke noen andre vil, da. Ikke noen... Hva er du? Altså, jeg skulle gjerne gjort det, men jeg er veldig... Jeg klarer ikke å synge. Jeg har fått et veldig problem med stemmen. Ok. Jeg tror det er kramp i foten. Jeg tror jeg har fått kramp i foten. Shit! Nå går det fint. Jeg hadde en følelse at noe sånt kom til å skje. Jeg har ikke gjort så mye, og det er ikke så rart. Det gjør ingenting. Det er greit. Har dere hørt om stenger? Ja, det har vi faktisk. Har dere hørt om stenger? Fy søren, altså. Fantastisk. Nei, det var kult. Da merker jeg at det er dette jeg skal gjøre. Hun er jo så nydelig. Binder enn det. Binder enn det. Kjære Robert. Jeg vil gjerne hylle deg med et sitat fra den finlandssvenske poeten Erik Sødergren. Det er klart det å være komikerlegende i levende livet og såpass ung, det er vanskelig. Hvis du først skulle være pirka, så ville det vært litt mer power. Vi skal være litt mer kuk. Jeg savner Tommy så fryktelig. Han Tommy for... Hva skulle du være? Linda Johansson. Jeg savner Tommy så fryktelig. Og spesielt i at du liksom kommer og bare overtar posisjonen til Trond-Viggo Torgersen. Ok, han hadde en vaktmester, og så kommer det en ny en som har... En 4-5 ekstra lag. Jeg savner han Tommy så veldig. Hva vet jeg? Vet du, jeg kan godt ta den. Hvis dere skulle lage en hyllest, ja. Så ville jeg vel heller kanskje valgt Narvestad. Jeg regner det er denne generalforsamlingen i borettslaget, da. Nå begynner jeg å ligne på faren hans Koram. Koram, faren til Ali. Yngve Freiholt. Han er jo partymenneske. Hei, alle sammen. Er vi på landet, eller? Da at Robert gikk opp og gjorde seg selv, det er jo genialt. 2, 3, 4, i hvert fall 32 figurer gjorde han. Han gjør det så godt koka han! Jeg er morret i Trude. Jaså, har du lyst på kanskje litt bananlikør? Ja. Har du problemer med avføringen, lille mus? Skal det være noe viske her i dag? Tusen takk. Det var bare noen. Vi kan jo fortsette etterpå i kveld. Du kan si at det å bære på et komisk talent, det er jo en forpliktelse i det. Det er ikke noe du bare kan løpe fra. Vet du hva Robert er? Ja.